Du, Bent? Ja. Vi skal ikke røre den litt grann. Før kampen på onsdag, tenker du? For eksempel. Ja, far, det var en god idé. Takk. Mm. Parkere på min faste plass når jeg på kamp. Det her borte der, vet du. Utenfor garderoben, kortest mulig vei. God dag! I dag skal vi forberede oss til kamp i morgen med en liten koselig trening på en time. Og så må vi selvfølgelig presentere forsterkningen som vi har hentet inn, flodhesten fra fjordene. Han har en drøm om å jevne Bernt med jorda i morgen, så det kan hende at vi skal klare å få til. Hyggelig at vi kan samles før kampen. Ja, det blir jo viktig i morgen, sånn til lokaloppgjør. Det er ikke snakk om å tape mot Bernt, altså. Koste hva det koste vil. Greit, skal vi bare rusle ut da? Og så varmer vi opp, og så lager vi til noen gode øvelser og har det litt gøy. Så står i mål og klar å score på han da. Hva er Frank? Det er ikke kraftig fikstaren. Du og nakken så vidt å få ballen frem til målstreket. Ja, bra! Bra! Den har vi på TV på film, har vi ikke det? Vi har den. Du har den. Kanon! 2-0! Bra! Bra! Å, fy faen, så her, ja. Dagen her. Frank. Han store lagt på seg 10-15 kilo, da ble han tung i forsvaret der. Hvem er han tjukk? Hvem er han for? Det er han rake, det, ja. Tungt, tungt lag. Tungt, tungt lag, altså. Rullerer vi rundt. Rykk oss fri. På høyre fot. Bare høyre fot er lov å bruke. Vi flytter på oss. Ok, venstre sida. Vi må komme med inkognito igjen, så vi må opp i skauen her, opp på setra. Det ser skummelt ut. Jeg begynner å høstast. Yes, takk for i dag, så ses vi i morgen. Hyggelig. Hva folk skal gjøre da til i morgen? Slapp av, beina høyt og drikke mye vann og være godt forberedt. Det kan bli en lang 90-minutters kamp med stort tempo, høyt press. Det blir ikke vist hvis vi taper rakke, du er enig i det? Ja. Det er ganske enkelt, og bare svartlegg vi hele... Det ja, det blir ikke på... Det blir ikke vist noe da, altså. Ok, men da ses vi i morgen. Hjem og få i seg mat. Det er notert, Rekerull. Følg med videre for å se hvordan det gikk da Kjetil måtte til legen på kampdag. 50 pluss med superkrefter, ja, det skulle jeg kunne tenkt. Er du nervøs nå før du får... Ja, jeg må se det. Ja.